Det var litt uheldig at du kom på besøk akkurat nå i dag. Jeg har ikke tid til det. Akkurat nå, faktisk, så har ikke jeg hatt tid til vennene mine heller i det siste. Så jeg tror du får komme tilbake en annen dag. For øyeblikket er jeg litt for opptatt med å prøve å finne meg selv. Så igjen, beklager. Der er du! Der er du! Der! Åh, jeg savner deg sånn! Åh, du skal aldri bli bort fra meg igjen! Aldri så lenge! Åh!